svette og tårer ran på ski. Kampen i Getsemane, kampen i Getsemane, hvor alle mørkets krefter satte inn. Der lå for våre synder led, da han kalken kjempet med. Men helligdommens far i striden med han var, da nu imot Golgata det var. I haven så han kom Guds vilje først, og for Jesus var den aller størst. I haven vant Guds råd og plan triumf. Kampen